Heisan, jeg er KX90. Velkommen tilbake til del 2 av introduksjonen til Airbit av Makeit. Vi begynner med selve rammen, der vi skal montere landingsutstyret. Du trenger 4 bolter og 4 landingsbein. Deretter tar du strikken som skal holde batteriet og fester den på denne måten. Nå skal vi montere motorene. Fest kilen først, så motoren. Det er viktig at motorene blir festet korrekt med disse fargene på kabelen akkurat der det blir festet. Husk at tuppen på motoren skal opp. Deretter drar vi kablene fra motorene gjennom de store hullene som er nærmest motoren, drar så kabelen ut mot siden. Fest 4 bolter til Airbit-kortet, akkurat slik som vist her. Ikke skru for hardt til, da dette kan skade kortet og boltene. Boltene må skrus passe hardt, slik at de kan lede strømmen videre. Deretter trenger vi 2 hvite bolter, så skal vi skru dem fast med enden på bolten oppover. Nå skal vi bruke en mikrobit som vi skal feste til Airbit-kortet. Det gjør vi på denne måten med 4 muttere. Fest mutterne hardt nok til at det blir nok kontakt mellom mikrobit og Airbit-kortet til at du får signal, men ikke for hardt. Vær veldig forsiktig med å bruke tang som jeg gjør her, da man kan rive av komponenter fra overflaten av kortet. Det aller beste er å bruke en pipenøkkel på 5,5 mm. Deretter skal vi feste mikrobiten til rammen til Airbit. For å gjøre det så trenger vi kun 2 muttere. Sørg for at kablene fra motorene stikker ut til siden på denne måten. Nå skal vi feste kablene fra motorene til Airbit-kortet. Fest kablene til de nærmeste koblingspunktene som vist her. Så skal vi feste batteriet til strikken som dette. Du trenger ikke koble til batteriet enda, men jeg viser likevel hvordan du gjør dette. Dette er alt som gjøres for å montere og koble klart alt før kodingen begynner. Tusen takk for at du så på. Følg med videre på del 3.